dag skal han være på show. Valen! Oh, jeg gleder meg så sint. Det er første gang jeg ser han live. Ja, vi kom helt fra lista. Helt fra lista? Ja, ja, ja. Jeg er gisla spennende, men jeg tror han leverer sånn som han alltid gjør. Håper det er masse, masse nytt. Valen er tilbake, 100%.